Kat stående du så les. Eier. Nei, jeg vet ni. Les. Jeg må du nett, assebliv. Annars kan jeg nøyt slem bort ni. Maja er så glad slem. Nei, jeg er mye slem. Nei. Mamma, jeg... Jeg dun det. Sett opp jeg stål en ler. Kom, jeg må kanskje trotsvis. Hva er det da jeg virker?